Da tenkte jeg vi skulle fortsette litt med et eksempel på mer sånn primærforebyggende eller indirekte forebygging, der vi ser at, og vi kan også dokumentere resultater, for å vise litt hvordan et sånt arbeid kan være, og hva slags resultater som kan oppnås. Det er knyttet til skole, og grunnen til det er at når jeg tar frem skole, så er det kanskje fordi jeg er pedagog, da, men, og interesserer meg for det, men skolen framstår som viktigere og viktigere i barn og unges oppvekst. Vi har aldri hatt noen barn- og ungdomsgenerasjoner noensinne som har tilbrakt mer tid i pedagogiske institusjoner enn vi har i dag. Og tida der øker. Forrige regjeringa økte timetallet noe. Den nye regjeringa har varslet forslag om heldagsskole. Og det er grunn til å tro at den type ordninger kommer. Altså at vi ser nok en skole i framtida der alle barn og unge obligatorisk tilbringer hele hverdagen sin. 5 dager i uka, fra relativt tidlig om morgenen til normal arbeidstid for andre arbeidstakere. Og det må jo bety at denne institusjonen, og tar vi med barnehagen i tillegg da, der de fleste er, og disse institusjonene er, får stor innflytelse på problemutvikling, eller fravær av problemutvikling. Det store flertallet av barn og unge i dag, de tilbringer hverdagen sin ifra de er 3 år til de er 19 år i skoler og barnehager. Og det er en kjempeendring i løpet av kort tid. Altså for en stund siden så regnet jeg ut forskjellen på mine egne ungers oppvekst og min oppvekst. Og da fant jeg ut at frem til jeg begynte i 4. klasse som 10-åring, så hadde jeg til sammen 48 uketimer i en pedagogisk institusjon. Barnehager var det der jeg vokste opp. Det var kanskje på dialekten, det var litt helt urbant. Men det var det da, jeg så noen naboer, altså det var ikke så gærlig. Men, og jeg gikk på skolen ennå dag. 5 timer om dagen i 1. og 2. klasse, husker jeg, og 6 timer om dagen i 3. klasse, ennå dag. Det ble 15 timer i første og andre år, og 18 timer i uka i 3. år, og til sammen blir det 48 uketimer. Det var min erfaring med pedagogiske institusjoner til jeg var 10 år. Så regner jeg på mine 2 minste, når de begynte i 5. klasse som 10-åringer. De er da tvillinger, da, så det ikke er noen som trekker noen feil slutninger her. Og de kom tidlig inn i barnehagen, med en av fordelene med tvillinger. Prioritert plass. De begynte før de var 3 år, men i hvert fall fra de var 3 år på full tid, stort sett. Inn i skolen som 6-åringer. Fortsatt fulle dager i skolen med skolefritidsordning etterpå, som alle til de begynte da i 5. klasse som 10-åringer. La oss si nå at de var på i barnehage og skole ca. 6-7 timer om dagen, 5 dager i uka. Det blir bare i seg selv 35 uketimer. Ganger vi opp det med 7 år, så kommer vi opp igjen 230-40 uketimer. Det var doms erfaring med barnehage og skole, frem til dom var 10 år, men siden jeg altså brukt 30 år før, hadde 48 timer. Det er en økning i prosent med 500%, det er i 10. Alle dom går sammen med nå har de begynt på ungdomsskolen, men alle dom går sammen med, kommer også til å begynne i videregående, etter 10 år i grunnskolen. Over 99% av 15-16-åringer begynner nå i videregående. Ikke alle klarer å fullføre, men det er ikke noe annet å ta seg til. Jeg vet at en del av dem vi har vokst opp med, de kom seg ut i arbeidslivet etter ungdomsskolen, og det har vært en lykke for dem. Vi er sikre på at det ikke hadde gått så bra, at de måtte være tvinget gjennom 3 år i skolen. Og da er det avgjørende altså, at denne skolen som vi i dag, der barn og unge må tilbringe så mye tid, at den fungerer godt og at de har det bra der. Da er det viktig at alle instanser ser på denne skolen som helt avgjørende, for det er den faktisk. I det eksempelet som jeg skal komme med nå, så har vi prøvd ut en modell som vi har kalt LP-modellen. Det står for læringsmiljø og pedagogisk analyse. Prøvd ut i 14 skoler i Norge over en periode på 3 år.
i hvert fall med en første forberedelsesfase og gjennomføring. I kommunene Ålesund, Sandefjord og Porsgrunn. Modellen er forankret sterkt i systemteori og i empirisk orientert forskning, sammenhenger og mye norskbasert forskning om sammenhenger mellom læringsmiljø på den ene siden og elevers læring og atferd på den andre siden. Altså om sammenhenger mellom hvordan læringsmiljø skolen faktisk er, og den atferden og de læringsresultater, det læringsutbytte elever viser. Jeg vet ikke det er sammenheng. Dette er anvendt og utvikler en egen modell, som handler om å drive god pedagogisk analyse av lærere i skolen, og det handler om å utvikle god læringsmiljø. Jeg skal si så vidt litt om hva den modellen består i, men ikke så veldig mye. Modellen er, og det er et viktig prinsipp, den er skoleomfattende. Det betyr alle lærere, ledelsen i skolen, altså hele det pedagogiske personalet må anvende modellen og må jobbe med. Det er ikke noe alternativ, det er ikke sånn at dette er noe en lærer jeg i klasse har lyst til å gjøre, og de andre kan gi blaffen. For da vet vi at den læreren klarer til å gjøre det vel ikke. Skal ting virke bra, så må alle gjøre det. Og det er en premiss for å kunne bruke dette her. Det innebærer at lærere arbeider i grupper sammen, altså at de jobber med sin egen praksis, og de utfordringene de står overfor, og omkring læringsmiljøet, i egne lærergrupper med 4 til 5, kanskje 6 lærere, at de gjør dette over tid, systematisk, regelmessig, topp prioritet, aldri mulig å avlyse. I prinsippet i hvert fall. Det er ingenting som skal prioritert for dem. Fordi at det må være sånn, mener vi å gjøre noe, så må vi gjøre det ordentlig. Eller så kan vi la være. Tom Tiller skriver om kenguruskolen, men der mener den norske skolen som hoppet på noe nytt hver eneste høst. Og så gir de seg litt ut på vinteren og venter til høsten at, for de prøver noe nytt at. Det virker ikke. Nei, det er klart det ikke virker, for det har vi ikke prøvd engang. Kan ikke virke, da. Modellen har utgangspunkt i den pedagogiske praksis i skolen eller i klasserommet, det vil si at modellen er situasjonsorientert. Modellen er ikke teoretisk orientert, eller metodisk orientert, og at du sier at bare læreren gjør slik og slik, så blir alt bra. Men det er motsatt, læreren tar utgangspunkt i den situasjonen han er i, eller hun er i, sammen med elever, spør hva kan vi gjøre for å forbedre situasjonen der. Og det er ulike ting for ulike skoler, og for ulike lærere. Men det er ikke hva som helst som skal iverksettes. Altså, det som da blir iverksett skal jo likevel være kunnskapsbasert. Modellen ser sånn ut. Ikke helt fjern, for eksempel, fra denne sirkelen til MST. Noe av de samme prinsippene, som handler om at du formulerer et problem, den utfordringen du står overfor, i tilknytning til deg og lager et mål. Du skal innhente informasjon om denne situasjonen, det som ikke er bra i læringsmiljøet, eller som læreren ikke er fornøyd med, ut fra den helt klare forståelsen av at ingen lærere vet nok om den situasjonen den står i. En som observerer læreren min vil finne frem til andre ting. Det skal gjennomføres en analyse av disse situasjonene på bakgrunn av denne problemstillingen, der vi skal få tak i det vi kaller opprettholdende faktorer. Vi skal finne fram til de faktorer i læringsmiljøet som bidrar til at enten elever viser dårlig atferd, dårlig læringsresultat eller hva det måtte være. Hva er det som gjør at dette problemet oppstår gang på gang? Hvilke faktorer er det som opprettholder? Ut fra tanken at når ting gjentas, det samme problemet er der gang etter gang, så er det sånn at det må være noe som gjør at det er sånn. Det er ikke noen som bare døtter ned i huet på elever. Det er noe der som bidrar til at det blir sånn. De faktorer skal vi ha tak i. Så står det en stiplet linje her. Den er viktig. Selv om det nå blir en veldig kort gjennomgang, så har det noen... Det er ikke lov å prate om hva vi skal gjøre før vi er ferdig med analysen. Det har vært vanskelig. For vi er så handlingsorientert at vi begynner å snakke om hva vi skal gjøre før problemet er definert. Ja, men hør hva jeg gjorde i fjor hos meg. Prøv det. Det kan hende det gikk bra, det er på et helt annet problem.
Vi må først definere hva vi står i, før vi kan begynne å prate om hva vi gjør. Og så må vi gjøre det. Og det er vanskelig. Det er enda vanskeligere. For det er så mye lettere å prate om ting enn å gjøre ting. Sannsynligvis utreder vi for mye og gjør for lite. Det er viktig at vi gjør ting. Når vi har bestemt at vi gjør det, at vi gjør det systematisk over tid. Mange av tingene dreier seg om helt enkle tiltak. Som selv på å være vanskelig å få gjennomført. For eksempel at læreren skal være tidsnok i klasserommet. Det skal være før elever. Mange lærere som sliter med å forklare å gjøre det. Og det er tilbake til det gamle. Da blir det dårlig atferd da. Da blir det vanskelig å være elev og lærer. Og det mangler struktur. Hvis vi finner ut at det er det vi må gjøre. Og så må de tingene vi gjør bli evaluert, og da er det to ting som skal evalueres. Det ene er at vi har gjort det vi skal gjøre, og det andre er at det skal være spørsmål om vi har oppnådd resultater. Men begge deler. Har vi gjort det vi skal gjøre, og har vi oppnådd resultater? Og grunnen til at vi ofte ikke oppnår resultater er at vi har ikke gjort det vi skal gjøre. Dette jeg jobber systematisk med, og disse skolene har mye veiledning knyttet til det, mye, men en del. Fått opplæring, og etter hvert lært seg metoden. Og så har vi evaluert det, og hva er det vi da finner? For det første må jeg si litt om det evalueringsdesignet. Vi har gjennomført to kartleggingsundersøkelser. Den første ble gjennomført høsten 2002. Med spørreskjemaer til elever i 5. og 8. klasse, foreldre til de elever, lærere, alle lærere på skolen, i tillegg til at de som da var klassestyrere, kontaktlærere, svarte på en del spørsmål om elever. Og dessuten så var det da sånn at dette ble gjennomført både i disse 14 prosjektskoler, i tillegg til et antall kontrollskoler. Så vi gjennomførte den identisk samme undersøkelsen i to typer av skoler, både prosjektskoler og kontrollskoler, på det samme tidspunktet. Så begynte disse prosjektskoler å jobbe systematisk med denne modellen. Hadde startet opplæring før, men begynte da systematisk. Og så gjentok vi en av kartleggingsundersøkelsen høsten 2004, etter omtrent 2 år. Spørreskjema til de samme elever. Femteklassinger hadde nå blitt sjuendeklassinger. Åttendeklassinger hadde blitt tiendeklassinger. Nøyaktig samme måleinstrument eller spørreskjema. Samme informantgrupper. Og både i prosjektskoler og kontrollskoler. Da måler vi både før og etter måling, og vi ser på utviklingen. Vi kan kontrollere for utviklingen fordi vi har med kontrollskoler. Men altså, kontrollskoler i dette tilfellet her er jo ikke sånn at det er skoler som ikke gjør noe. Selv om jeg kanskje skulle tenkt meg at det var skoler som ga blaffen. Men det har de ikke gjort. Alle skoler jobber jo for å være best mulig hele tiden, og de har jo elever har rettigheter, og det, så det er nyttig til. Blant annet så vet jeg at alle kontrollskoler i denne mellomperioden her ble det vi kaller Zero-skoler, som er et antimobbeprogram som Senter for atferdsforskning har utviklet i Stavanger, og som også jobber med en del læringsmiljøtiltak. Så vi kan si at det blir her satt på relativt hard prøve, fordi at kontrollskoler også er med i utviklingsprosjektet. For å sikre at, skal vi si, integriteten, implementeringen i dette her var riktig, så ble det gjennomført intervjuer og med litt andre spørsmål av lærere vinteren 2004. 2003 rettere sagt, det er feil i årstall der. Vinteren 2003, for å se hvordan de jobbet. Og dessuten så registrerte vi alle tiltak som ble iverksatt i skoleåret 2003-2004 for å se på om det var sammenheng mellom det de faktisk burde gjøre og det de gjorde. Så vi har, skal vi si, tre typer av evalueringer. En stor kvantitativ evaluering, vi har en kvalitativ evaluering og vi har tiltaksregistrering. For da sikrer både å se på hva de faktisk gjør og de resultatene de oppnår. Denne type undersøkelser i norsk skole er det gjort veldig lite av. Og hva er det vi da finner? I forholdet mellom, i utvikling, mellom kontrollskoler på den ene siden og prosjektskoler på den andre siden.
Jo, vi finner at elever i prosjektskolen, sett i forhold til elever i kontrollskolen, utvikler en bedre relasjon til læreren sin. Relasjon til læreren framstår som svært viktig i skolens læringsmiljø. Elever som har et godt forhold til læreren sin, for eksempel, viser systematisk mindre problematferd enn elever som har et dårlig forhold til læreren. En viktig, viktig indikator i skolen. Elever som har et godt forhold til læreren sin, synes undervisningen er rimelig bra. Elever som har et dårlig forhold til læreren sin, synes undervisningen er håpløs. Til tross for at altså, og da er spørsmålet hva som kommer først, god undervisning eller gode relasjoner. Jeg tror at en god relasjon kan legitimere mye dårlig undervisning. Lærere har blitt tydeligere klasseledere. De har fått bedre struktur på undervisning. Det kommer fram både i elevundersøkelsen og i lærerundersøkelsen. Lærere opplever at de har mer kontroll, er tydeligere som voksne, tryggere som lærere, samtidig som elever sier også at det har blitt mer ro og orden. Og at det er, de får mer med seg det som skjer i undervisningen. Klassemiljø eller relasjoner mellom elever har utviklet seg en positiv retning. Elever har uttrykt at lærere har lagt større vekt på det, at det er mer inkluderende, tryggere og at de trives bedre. Omfanget av mobbing er redusert. Klart. Sett i forhold til kontrollskolen, som var anti-mobbeskoler, og som hadde egne tiltak mot mobbing. Ingen av sitt prosjektskole er å jobbe med mobbing i det hele tatt. Men omfanget av mobbing er betydelig redusert. Sett i forhold til kontrollskolen, som også har redusert mobbing. Og grunnen til det er at de har jobbet mye med å etablere et godt læringsmiljø, og et godt læringsmiljø ser ut til å forebygge godt mot mobbing, generelt sett, uten at du har trengt målrettet tiltak. Det er klart mindre bråk og uro i undervisningen, altså denne formen for struktur i undervisningen, tydelig klasseledere har ført til mindre bråk og uro, som oppleves bra av elever, og vi har faktisk gått på alvorlig atferdsproblematikk, noe reduksjon, til tross for at det ikke har jobbet spesifikt med det. Men den er ikke stor, men den er, det er heller ikke mye tann i utgangspunktet, så det er noe. Og foreldre, det har jobbet en god del med tiltak knyttet til foreldre. Foreldre er godt fornøyd med samarbeid, er godt og godt, i hvert fall bare fornøyd med samarbeid på skolen. Det er variasjoner, men i sett i forhold til kontrollskolen er det en positiv utvikling. Fordi at foreldre her blir sett på som en viktig del av læringsmiljøet. Skal elever trives i skolen, så er det viktig at de har foreldre som støtter opp om skolen og som samarbeider godt med skolen. Det er resultatet på, skal vi si, på læringsmiljøsiden, på undervisning og litt på atferd. Ser vi mer på kompetansevariabler og resultatet der, så finner vi at på sosial kompetanse, så har elever utviklet bedre sosial kompetanse, og dette er målt på relativt gode måleinstrument, innenfor områder som tilpassning til skolens normer, altså at de i sterkere grad klarer å tilpasse seg de normer som eksisterer i skolen, at de har blitt bedre på selvkontroll, sannsynligvis for at lærere er gode til å korrigere dem, og en del skoler har også iverksatt egne tiltak knyttet til sosial kompetanse, ganske mange faktisk, og de har også blitt bedre på selvledelse. Selvledelse er viktig. Det dreier seg om å kunne delta i sosiale fellesskap på en god måte, være engasjert, kunne få venner, en kjempeviktig dimensjon, og ikke minst, det handler om evnen til å kunne si nei, dette har jeg ikke lyst til å være med på. Mange såkalt selvhevdende elever er veldig lite selvhevdende. De er usikre og tør ikke ta de valgene de egentlig vet de skulle tatt. Dessuten så ser vi at elever i prosjektskolen presterer da på ungdomstrinnet og i forhold til karakterer systematisk bærer i skolefaget norsk, matematikk, engelsk, natur og miljøfag i løpet av denne perioden her. Ser vi der på her ser vi sumskåren på skolefaglige prestasjoner, der vi også har med samfunnsfag, der det er lik utvikling, så ser vi at prosjektskolen, som er den blå streka, har utviklet seg i en positiv retning, mens kontrollskolen har en fallende kurve, som er, det er normal utvikling i norsk skole. Så karakterer går ned fra 8. klasse til 10. klasse. Og de har en helt normal utvikling, mens prosjektskolen har en helt annen utvikling.
Som tyder opp at skaper du gode læringsmiljøer, så skaper du muligheter for gode læringsresultater. For elever får faktisk tid til å drive med det de skal drive med, nemlig å lære. Det blir et godt miljø, og de utvikler seg positivt sosialt, som vi ser her også. På utviklingen på sumskåret på sosial kompetanse. Det er en sum av 40 spørsmål om det. Så det er et stort vurderingsområde. Så konklusjonen her er at vi har gode resultater ved å satse på læringsmiljø, generelt sett, altså generelt forebyggende arbeid, kan vi si, i skolen, og at det gir resultater på mange områder. Og du forebygger en del atferdsproblematikk, og du utvikler positiv kompetanse. Det som har vært interessant å se, er jo å kunne ført disse elever her videre, litt grann, eller eventuelt nye skoler som nå starter opp med det, og sett på spesifikt på noen andre områder, som for eksempel psykisk helse, som for eksempel rus, og utvikling knyttet til det. For å se på hva læringsmiljøet i skolen faktisk kan bety i denne sammenhengen. For det vet vi veldig lite om i dag. Men skolen framstår slik som en veldig viktig institusjon. Til slutt har jeg lyst til å si litt om implementering og forebygging. Altså det å iverksette, ha integritet i det vi gjør, og gjøre det vi skal gjøre på en ordentlig måte. Så vil jeg si at det er helt avgjørende for de resultater som kan oppnås i forebyggende arbeid. Hvis vi ikke gjør ting ordentlig, så risikerer vi i veldig stor grad at vi ikke oppnår resultater. Og ser vi på mange program og tiltak som er utviklet i forhold til forebygging, så mangler de i veldig stor grad implementeringsstrategier. Og så ser vi til at både betydningen og bevisstheten omkring det er altså sterkt undervurdert. Når vi i år 2000 gjennomgikk disse 50-programma, så var det veldig få som hadde klare beskrivelser av hvordan ting skulle gjøres. Og hvordan de skulle sørge for at ting ble gjort slik det skulle gjøres. Du kunne, og der kan du fortsette, kjøpe inn materiell som du skal bruke, men noen tanker knyttet til hvordan skal dette implementeres i en hel skole, ligger svært sjelden med. Som et eksempel på skolestedet. På andre arenaer så ser vi jo at noe av det samme gjør. Det er viktig å på mange måter markedsføre og få solgt produktet, men å ha klare tanker om hvordan dette produktet her skal gjennomføres i praksis, og hvordan man skal legge det opp slik at denne forebyggende strategien blir bevart over tid, er det lite tanke for. Den risikerer da, er selvsagt, at de strategiene forsøker å gjennomføre, ikke blir gjennomført ordentlig. Eller at vi får mange ulike strategier ut av noe som hadde et felles utgangspunkt. Dessuten så ser vi at, og dette er rimelig godt dokumentert i forhold til skole, særlig amerikansk forskning, at halvveis eller dårlig gjennomførte program og strategier faktisk kan føre til at problemer både utvikles og forsterkes, hvis det er etablerte problemer. Altså at det vi søkte å redusere eller forebygge faktisk blir verre, fordi at vi ikke gjør det ordentlig. Fordi at vi skaper usikkerhet. Vi ser at noen ansatte, for eksempel skolen, gjør det på en måte, eller en annen gjør det på en annen måte. Det som gjaldt før gjelder bare delvis nå, og det nye gjelder bare delvis, og det gjelder i ulike situasjoner. Veldig få barn og unge som klarer å forholde seg til denne virkeligheten her. Og da risikerer vi faktisk at det blir verre. Så vi kan si at det er sånn at enten får han gjøre noe og gjøre det ordentlig, eller så kan han la være. Og det er sannsynligvis sånn også at det er viktigere at du gjør det ordentlig enn hva du velger å gjøre. Det finnes mange, i hvert fall hvis man baserer seg på ting som er litt kunnskapsbasert, så finnes det mange strategier som kan gi resultater. Å bruke lang tid på å velge mellom dem er nok kanskje ikke det som kommer til å bety mest for resultatet. Det som betyr mest for resultatet er at du gjør det ordentlig når du har bestemt deg for det, og at du gjør det over tid. Det er systematisk.
Hvordan skal han da sikre at forebyggende tiltak blir gjennomført slik de skal gjennomføres? Ja, det er mange, mange måter å gjøre på. Jeg skal legge frem en modell nå til slutt for å vise hva vi i hvert fall har satset noe på i denne modellen jeg la frem, og som kan gjelde som mer sånn generell implementeringstenkning. Vi kan si at vi har valgt en strategi eller tiltak, og det er kunnskapsbasert, sannsynlighet for gode resultater, kanskje også dokumentert, og så spørsmålet er hva? Hva blir resultatet? Vi kan i hvert fall identifisere minst fire områder knyttet til forebyggende arbeid og iverksetting, som er avgjørende for om vi får noen resultater, og som ikke har noe med strategien og tiltak å gjøre. Det ene er at de som skal gjøre det må få opplæring. Vi må sørge for at de som skal utføre ting, får såpass opplæring om det de skal utføre, at de har tilstrekkelig kunnskaper og ferdigheter til å gjøre det. Og da må det være noe annet enn at noen drar på et kurs en dag, og at ikke alle får være med, og så videre, og skal den som kommer opp informere de andre elevene og sånt. Det er ikke tilstrekkelig opplæring. Det må være systematisk, og det må faktisk gå over litt tid. Det er det viktig å investere i. Og så må det, parallelt med det, være en utvikling av den kulturen i den institusjonen at det her skal forankres. Om det er en skole, da, så må det være en utvikling av skolekulturen som gjør den utviklingsorientert, som gjør at det er bred aksept for å iverksette det, at motsetninger blir borte, blir jobbet med, at ledelsen er tydelig, at på mange måter hele denne strategien blir godt forankret. Og skal vi endre kultur, endre institusjoner som skal gjøre ting i en bestemt retning, så er det helt avgjørende at alle er med. Så skal en gjøre noe forebyggende innenfor et felt, så må alle de det angår må være med. Du må ikke være frivillig. For da endrer du ikke kultur. For da har vi innholdet i kulturen å gjøre. Dessuten er det viktig når du jobber med egentlig alle disse fire tingene her, at du bryter noen. Altså, en kultur og en organisasjon kan ses på to måter. Det ene er innholdselementet, og det andre er formelementet. Det som går veldig mye på relasjoner. En del kulturer og institusjoner har så fastlåste mønstre, relasjoner og former at du må bryte opp i det hvis du skal lykkes. Hvis du skal satse på at de samme personene skal ha de samme funksjonene, så er det etablert så mange mønstre at du klarer ikke å få innholdet implementert. Men bryt du mønstre og si at nå er det faktisk noen nye som skal være ledere i en liten gruppe som ikke har vært det før, som får en annen posisjon. Du etablerer nye møtearenaer, nye møtetidspunkter, der du bryter med det gamle, ja, da kan du få til endring i kulturutvikling. Men bruker du de gamle mønstrene, de gamle rutinene, de gamle arenaer, møtetidspunkter og så videre, så vil endring få lav prioritet. Og det andre får fortsatt høy prioritet. Hverdagen kommer til å vinne etter veldig kort tid. For da sier vi når vi sitter og skal jobbe med dette her, bare vent litt, det er noe vi må informere om først, som er så viktig. Å nei, det ble ikke 18.10 i dag heller, gitt. Vi får prøve på nytt av neste jord. Hverdagen kommer helt sikkert til å vinne. Skal du etablere nye ting i en fasttømmer institusjon, i noen bestemte mønstre, så må du bryte de mønstre. Så må du si at nå, når vi er sammen her, så jobber vi bare med det. Og det er noen nye personer som faktisk har ansvaret, som gjør at de andre ledere, uformelle eller formelle, ikke får mulighet til å gripe inn. Da har du mulighet til å endre. Du må jobbe mye med forpliktelse og integritet. Strategien må gjennomføres slik den skal gjennomføres. Og de som skal gjøre den må være forpliktet. Der, i særlig forhold til det, er det viktig med veiledning, som godt kunne stått som et eget punkt. Veiledning er helt nødvendig hvis du skal sikre forpliktelse og integritet. Og her er det kanskje det svikter mest, ved at vi privatiserer. Vi tror litt mer på egne erfaringer enn på det som er bestemt. Så begynner vi å tilpasse det litt, og så begynner vi plutselig. Vi hører mange som sier til meg, nei, jeg plukker litt herifra og litt derifra.
ja, da driver du plutselig med noe helt eget, og du vet ikke om dette vil gi resultat. Det ingen leger som noen driver medisinerer høyt blodtrykk, sier nei, jeg plukker litt derifra, jeg så lager en cocktail og ser hvordan det virker. En satser på de tingene som vet gir gode resultater. Det må gjøres etter et bestemt regime. Du får ikke beskjed om at hvis du har lyst til å ta alle tabletter en gang i uka, kan du like så godt gjøre det. Så må du ta det 3 ganger om dagen. For det er systematikk. Nå er det forskjell på å drive helsevesen og drive forebyggende arbeid, men systematikken kunne vi lære litt av. Og i forebyggende arbeid så vil det også være nødvendig med en lokal tilpasning. Fordi at ulike lokalmiljøer er svært forskjellige, så en viss grad av lokal tilpasning må foregå, men det må være på basis av disse tingene her, og må ikke bryte med det kunnskapsbaserte. Klarer man å holde på disse 4 tingene her, og kanskje særlig at det er med veiledning i tillegg, ja, så har gode forutsetninger for å oppnå resultater. Da er sannsynligheten for resultater enda bedre enn kanskje tiltaket skulle tilsi. Men glemmer vi disse her, så er sannsynligheten for gode resultater relativt liten. Da er det faktisk sånn at vi kan si at det er ganske tilfeldig om vi oppnår resultater eller ikke. Fordi vi klarer ikke å holde det i drift over tid, tror jeg. Det var det jeg hadde tenkt å si om forebyggende arbeid i dag.